Har du familie? Ja, jeg har kone som jeg treffer i Australia. Det er kona mi. Hun er så fin. Ja, hun er kjempekjekk. Og så har hun sånne kjempestore hender. Ja. Så jeg er kjempeglad på hun, altså. Hun er fin, ja. Men er du Gerda? Det er hun heter Anette. Ja. Hun er sånn kjekk jente fra Åkra, ja. Så jeg treffer henne i Australia. Så Anette er du, ja. Kjempekjekk er hun. Ja, kona til fastlegen. Frisk som en fisk. Ja. Ja, visste du? Ja, hei for deg. Hvorfor du kommer på fastlege i dag? Ja, jeg har forskjellig plaga meg. Jeg har hatt mye opp igjennom nå, syns jeg at jeg måtte ta meg en skikkelig overhaling. Ja, men du kan sove på natta, ja? Jeg ser ikke så godt på nettene. Jeg har mye problemer, så det har vært dårlig med nattesøvn. Ja, men det er viktig ikke ta problemet med på sengen når du skal sove. Nei, det er noe lett å si. Jeg har prøvd å få henne til å ligge på benken, men hun vil jo ikke. Og da blir det sånn at du ligger og hører på dette her, en knuseverten når du skal sove. Ja, jeg kan forstå det. Ja, Ja, det er samme måte som meg. du kunne nesten bare opplevd det, vet du. Ja. Ja. Kanskje vi kan bytte? Nei, ikke bytte. Nei. Det kan vi ikke gjøre. Nei, Ja. jeg kan jo være doktor. Det er ikke så vanskelig, det. Er det det? Nei, Nei. jeg er ikke doktor. Nei. Jeg er bare fastlege. Ja, har du hatt det før? Du har hatt det en gang før? Ja. Da skal jeg fortelle deg. Du har fått det igjen. Ja, har du mange pasienter? Ja, mange pasienter, ja. Og så har jeg òg mange passegutter. Ja, begge deler. Pasienter, passegutter. Det er 50-50, men sikkert mest pasienter. Men ja, ganske mange passegutter, faktisk. Mye tøffelhelter. Vondt i mage og vondt i bryst. Og i kaldsvette. Sover lite, mye gass i mage. Ja. Og de kommer her, vet du. Jeg må lufte hele kontoret etterpå. Det stinker, vet du. De skal få Dulcolax og alle mulige ting. Og så skal jeg fikse mage, og det er ikke bra. Det at du har dessverre bare 3 uker igjen å leve. Men den gode nyheten, den er du kan få 1 uke nå. Og så kan du ta 2 uker til sommer. Ja, eller august. Det er kjekt, hva? Ja, du kommer tilbake på fastlege? Ja, jeg kommer tilbake. Jeg har jo fått disse tablettene, ser jeg. Men Ja. de virker jo ikke. Altså, nå har jeg lest både den sida og den sida og den sida og den sida 3 ganger til dagen har jeg lest på den, men de virker jo ikke. For det er det som er inni denne, som skal hjelpe deg. Ja vel. Ja, nei, Det da hjelper ikke å lese Ja, på nei, den. det gjør For det det er ikke. den som er inni denne pakken. Denne Ja. gaven som du fikk hos meg. Den skal hjelpe deg å bli frisk, Ja. så du ikke skal bli på død. Ja, OK. Ja. Men da skal jeg gå hjem og så prøve det. Så, hvis ikke, så kommer du på Ja. døra. Ja, takk skal du ha. Ja. Lykke til. Og nå, det er bare 2 søndager igjen på jul. Ja.